gjorde du. Ja, ja. Tissa bare. Ok. Vi har snakket litt om at du hadde kanskje en liten favorittscene som du hadde lyst til å vise, og vi tror kanskje vi har klart å få til det. Stemmer det, Espen? Ja, favoritt og favoritt er i hvert fall. Er det noe du har lyst til å vise? Ja, det er det som viser karakteren min best, da, for det. Tar vi av lyset på oss her, hvis du... Men har det vært gøy å være med å filme? Ja, ja. Når var det skjedde? Når filmet dere? Vi begynte 19. mai, og så var vi ferdig for to uker. Unnskyld, ja. Vi får bare se film.